Jeg skal spille min egen låt, og det har jeg lyst til å gjøre fordi jeg må vise hva jeg driver med, hva jeg og musikk vil. Ja, altså, Inge Andreas og meg er klar over at det er risiko ved å velge egen låt, men det er en risiko vi tar. Det er viktig for han å vise seg fra den siden, og det støtter han i. Hele låten er jo på en måte en hyllest til 80-tallet, sånn som jeg opplever det. Når han begynner med liksom... Altså, hvem som gjør det? Det er jo ingen som gjør det. Vi gjør det. Now it's time. Now it's time to go. Time to go. To go further.